Welcome to Insight Heart. Insight Heart, det en AR-app for anatomi og sirkulasjonssystemet. Som dere ser nå, så må jeg ta litt rundt på bakken for å få et merke der jeg kan sette fra meg en person. Holder inne, og så går jeg tilbake. Og her har jeg da et virtuelt menneske med blodårer. Og det som nå, at jeg kan jo gå rundt denne personen, titte på forskjellige navnelapper på personen. Jeg kan også gå nærme inn på enkeltorganer. La oss for eksempel gå inn og se på blodstrømmen i hjertet. Jeg kan også gå ut og se med en merkelapp at dette hjertet. Man har muligheten til å gå inn på organene og klikke på dem og få vite mer om det også. Now take a look at this healthy human heart beating at a level of 80 beats per minute. A normal heart rate is defined by 60 to 100 heartbeats per minute in resting adults. Bradycardia is, per definition, below 60, and tachycardia above 100 beats per minute. Og det som selvfølgelig veldig gøy, det jo å plassere dette virtuelle mennesket oppe på et ekte menneske, og gå rundt og titte på hvor befinner de forskjellige organene seg og så videre på menneskekroppen.